Skala. Le og skal vev der. Budsjef på mormorrådet 28 pungene. Årets standris på juleballet 2010. Dette her, det guttas crib. Her er vi chilleren. Her er gutta slapper av. Første rommet her er vi pleier å pumpe litt vekter. Share a player. Hallo. Jeg er Nils. Og jeg er playeren i gjengen. Ikke feil det der, hæ? Hei sammen, sveisen, gutta boysen på Dyson. Hvordan går det her da? Livet smiler, gjør det ikke det? Herman Bakke, it's happening. Nei, nå smiler livet dere. Hva skjer da, gutta? Det er veldig, eller sånn, Herman, du var veldig... bli. Jeg er bli. Alle snakker om det. Eller liksom, det er liksom ikke det første man tenker på, kanskje. Dette her er jo personal branding for Herman Bakke. It's happening. Og Jens, du er... Du skal være player. Ja, jeg er jo playeren i gjengen. Ok, hva om vi bare prøver? For det som er litt av greia med dokumentar, da, det er at man liksom... At man ikke skal tenke over at man blir filmet. Sånn at jeg bare er en flue på veggen, at dere ikke tenker at jeg er der i det hele tatt. Bare vær det selv. Ok? Ok. Ok. Og, vær så god. Yo, yo, yo! Grip dagen, folkens! Fader for et liv! Jeg bare kødder. Her har vi alt vi trenger. Frokost, middag, nett. Get the boys back! Jeg skjønner ikke hvordan du ikke klarer å ta imot den. Det er bare sånn... Det var veldig hardt. Jeg tenker vi kanskje vi stikker på veranda, eller? Great idea! I fucking love it! Ja. Skal vi se, er det en helt vanlig dag her? Ja, det var det. En helt vanlig dag. Bare et par kompiser som chiller meg. Skal si hei til dem. Halla, Erik. Og Chris. Livet smiler, som vanlig. Boys. Boys in the hood. Yes. Hvor er det vi skal spille? Anders skal ikke spille her, vet du. Dere er her hos Leo. Vi skal ikke snakke om jobb. Vi skal bare chille og snakke sånn vi pleier å gjøre. Snakke om de vanlige tingene. Har gutta pleier noen dame med fitte i siste? Jeg er jo gift, da. Grattis, mann! Nei! Det er der, ja. Sant? Jeg tar deg nå, så tar du meg etterpå. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!